Ja, du får gjøre det. Her lager vi litt sånn non-figurativ musikk. Nå lover vi det. Rett inn I cartridge. Ja. Skal vi spille da eksternt keyboard? Det klart du får jo mye mer hands-on-kontroll med knobs da, enn du gjør med... du styrer jo via stikker, liksom. Thank you.